Det var en liten videoblogg fra meg, fordi jeg har blitt bombardert med mail i det siste om fra jenter som vil få tynne bein. Men for å bygge alt for store lår, som dere mener at dere har, så krever det masse tid, masse mat, masse trening og masse kunnskap. Så hvis ikke dere har de fire punktene her, det viktigste er mye mat og veldig mye trening, så har du ikke så store lår og så muskuløse lår som du egentlig tror, men antageligvis litt mye fett på beina. Det er litt grann fett på. Litt. Nå er det ikke meningen å såre noen med denne videoen, men jeg har hatt mye fett på beina alltid. Selv om jeg har hatt tynne bein, også når jeg var syk, så har jeg alltid hatt mye fett på låra. Og det er det som har gjort at jeg har sett stor ut. For nå som jeg er på diett, så ser jeg hvor små bein jeg egentlig har. Og jeg har trent masse bein. Jeg skal vise dere beina mine nå. Beina mine. Ikke veldig tjukke. Fett, for beina minsker jo veldig mye. Plutselig så ser jeg at jeg har jo bare muskler under. Og da er ikke beina så store likevel. Jenter. Beintrening, det må dere ha. Og hvorfor det? Fordi, nummer 1, beintrening forbrenner masse kalorier. Masse kalorier. Nummer 2. Har du masse muskler i beina, det er kroppens største muskelgruppe. Tenk på all den energien du forbrenner i løpet av hele døgnet bare med å ha muskler i beina. Da får jeg lyst til å si at, kjære deg, det er akkurat det du trenger. Du trenger å stramme opp låra og bygge muskelmasse under fettet ditt. Det høres helt grusomt ut, men det er faktisk det som er fakta. Så er det noe du ikke skal ekskludere, så er det beintreninga fra treningsprogrammet ditt. For det er noe av det mest energiforbrennende du har. Så ikke kom til meg og si at du har store bein på grunn av muskler. Oh, hell no! Og at du har trent fotball i 10 år og har bygd masse muskler i beina. Nei, nei. Du har masse fett på beina, kjære deg. Fett på beina, det er helt normalt. Alle jenter har det. Det er det bare å innrømme. Fett er ikke farlig. Og det er helt topp.